Whole body lifts er en fin øvelse som du bruker de fleste delene av kroppen på når du har veldig lite utstyr. Så det du gjør er at du tar en slik vektskive som det her, eller andre type vekter som veier litt. Du går ned i en knebøypositur rett i ryggen. Tar tak i vektskiva, går opp, løfter den til deg, stabiliserer kjernen og presser opp, så at du ikke havner langt bak sånn som det her. Den stabiliserer mage og rygg, så at du har en rett og fin rygg. Jeg senker skiva ned til deg igjen, bøyer deg ned, og går ned i knebøyposisjonen. Det ikke alle som klarer å hente en vektskive helt her nede, uten å bøye ryggen sånn som det her. Derfor kan det bli lurt å legge vektskiva på noe, eller ta tak litt høyere opp. Går opp